Dette er gutta. Etter, så flekker jeg frem kuken nu, og skal jeg knulle deg rett til ærslet. Jeg er slett. Ja, hallo og velkommen til, tilbake til gutta på gulvet. Sending nummer 21 faktisk i 2024. Og det er jo mye spennende bytte av mannskap på gutta på gulvet, men heldigvis er vi så mange at vi kan rullere på ganske mange av det. Vi får jo til en sending i uken hele jævla året, uansett hva som skjer, om det er orkan eller tørke eller styrtregn eller hva faen. Så gutta på gulvet blir siste som ryker til. Og denne gangen så er det meg, Anders Skoglund, som ønsker deg velkommen til gutta på gulvet, sin sending nummer 21. Og nå er jeg faktisk denne gangen mann fra havet, Bjørn Magne Hufta, var tilbake. Hallo, Bjørn Magne. Hei, hei. Godt, ja. Godt å være på eteren igjen, vet du. Jeg har en litt gyldig grunn til å være litt vekk innholdig i det siste år. Så. Ja. Ja. IKEA er ikke for hvem som helst, altså. Det har vært mye... Det har vært litt frustrasjon i heimen her i det siste, men nå begynner vi å bli ferdig. Skal til å si, har du en forgyllet grunn når du driver med sånn pissing? Nei, jeg bare kødde. Nei, jeg beklager. Nei. Ok, nei, du har... Jo, men Bjørn Magne, jeg er helt enig. IKEA-kjøk, ja, absolutt. Det er virkelig en gyllen, forgyllet grunn. Du har vel... Du får vel lyst til å sende noen forgyllende dråper mot Sverige når du holder på. Ja, det er jo det. Ja, det er jo det. Ja, nei, for jeg har begynt å tenke på denne filmen med han Bjørn Sundqvist. Han har en sånn liten, ja, sånn liten møbelkjappa i Åsen. Ja. Det er jo rett før han har nye IKEA åpnet. Ja. Han er så forbannet på etter greiene at han reiser jo til Sverige og kidnapper grunnleggeren av IKEA. Så alt at han får jo sånn, altså det er jo sånn voldsomt sånn Stockholm-syndrom som går begge veier, liksom. Det blir jo spennende etter hvert, jeg tror også. Ja, det er fantastisk den filmen der, ja. Husker jeg, André var Åstrand i møbelsenter, og så kommer IKEA rett til siden av, og så var han veldig. Men nå skal du få litt fun fact, virkelig. Jeg satt jo tidligere den såkalte overskattetakskommisjonen i Bergen kommune. Jeg har jo alltid drømt om å sitte i en kommisjon. Altså, enten mot kommisjonen, altså Derek var leder av, eller flyhaverikommisjonen, eller et eller annet sånt. Men det ble jo til slutt da overskattetakskommisjonen på meg. Og overskattetakskommisjonen, av alle ting det de behandler, det er klage på eiendomsskatt. Mm. Yes, og nå kan du tenke deg, gjett om IKEA klagde på eiendomsskatten. Ja, det gjorde de selvfølgelig. Og så, ja, de skal jo alt bli så billig som overhovedet mulig. Så har de sånne der, disse krykser da, det er jo at de, det er noe forbannet, jeg skal ikke bruke det ordet, men poenget er jo at de har jo, det er veldig vanskelig hos IKEA å se forskjell på lager og butikk, sant? Fordi at de har jo egentlig bare et lager som er butikk. Altså, du plukker jo ting fra et lager, sant? Ja, du gjør det. Ja, så spørsmålet, altså, og det er høyere eiendomsskatt på butikklokalet enn lagerlokalet. Og det har jo de der forbanna jødene på sin, nei, ok, beklager. De har jo skjønt det, sant? Så det er jo, de driver jo, og de har bare sånne port så de kan flytte. Så, ja, i dag er lagret her, så butikken her, så driver de flytter det her frem og tilbake. Mm. Altså det er jo, de er jo skikkelig, ja da. Men da sendte de faen meg en sånn der, en av sånne fyr som sånne visekonsernsjefene og sånt.
IKEA sendte de faen meg til Bergen for å møte den der overskattetakskommisjonen. Fordi at de er så jævlig redde for at det skal settes presidens. Ja, men vi betaler 5000 kroner mer i Bergen i år, så da skal alle kommuner ha det, og så. Ja da, så satt det sånn her, altså, jeg synes det finnes masse trivelig fine svensker, men altså, det er den sureste svensken jeg noensinne har møtt som, altså, poenget er at fyren kjente jo ikke regionen i det hele tatt. Så han satt jo og sa sånne ting som, ja, hvis de ikke vil ha oss her i Bergen, ja, da flytter de til Austevoll. Det var sånn, ja. Det var sånn, really, ok? Det var sånn, han fant en kommune, liksom. Altså. Ja. Kødde, og, ja, nå, vi kan flytte til Føye. Sånn, hæ? Altså. Ja, det var bare sånn der piss hele tiden. Jo, men tenk deg å være ordfører på feil. Ja, ja. Men du hadde helt sikkert fått mye bedre fergeforbindelser. Ja, da hadde du fått, endelig fått bro. Ja, det er jo en mulighet. Hadde du fått sånn her helikopter som kollektivtrafikk hvis du etablerte IKEA på feil. Ja, hva er det sånn? Ja, for det er ikke at vi har havnet her i havgapet. Ja, det var bare sånn her jævla kuk. Nei, men vi trenger ikke være i Bergen. Vi kan flytte nær så helst. Vi er kun her for å være snella. Ja, fucking. Ja da, at det er sånn her. Ja, da, vi kan flytte til Austevoll i Vårgården og sånn. Faen. Nei, det så er bare det poenget mitt var at akkurat han, Bjørn Magne, nå sitter og irriterer deg med det jævla IKEA-kjøkkenet og alt det andre dritet vi har satt og irritert oss med IKEA. Så akkurat da må du mer enn gjerne bare piste på en flaske og sende det til han i posten, synes jeg. Det så bare, så kan du bare skrive et eget sånn bruksanvisning for montering av Golden Shower. Ja, bare ikke husk at du skriver avsender på han, så går dette bra. Ja, ja. Nei, altså, det er noen forbannet kuker, ja. Det er jo, ja. Du får jo sånn ambivalent forhold til det, for det, altså, for all del, du finner mye nyttig der, og... Jo, jo. Det er jo liksom... Det er bare, veldig mange løsninger kan jo være smarte, men ja. Det er liksom sånn når du... Må hoppe fra bruksanvisning til bruksanvisning, så blir det jo ikke så lett. Men that's life, så man har jo valgt det selv, så. Eller jeg da, ja. Ja, ikke vi som trenger Bergen, det er ni som trenger oss. Ja, vi kan flytte til Austevoll i morgen. Ja. Nei, det har jo aldri vært noen problemer å etablere et kjøpesenter i Åsane, så ja, fuck you. Nei, ja, så det, ja, nettopp. Ja, ja. Nei, de har jo fin, de har jo sånn pensjonistkafé faktisk på denne kafeteriaen på IKEA, så jeg har jo ofte fri på hverdager, så det går jo med god samvittighet og kjøper karbonadesmørbrød og napoleonskake til pensjonistpris. Mm. Det synes jeg er helt... Det var det jævla konsernet der faen vi kunne stå i, synes jeg da. Ja. Nei, det er jo... ja, sånn er... Ja. Nei, men det er jo mye greier for tiden, og i Bergen kunne vi snakket mye om, ja, det har jo vært kjedelig en stund, men om at han her finansbyrået går av fordi at han hadde rotet med utnevnelse og et eller annet. Jeg må innrømme at jeg nesten har mistet lysten til å følge med på Bergens politikk, for det er så mye fjas hele jævla tiden. Og sånn.
så er nå det. Men en annen sak, vi fikk høre her i går at gode gamle Sverre M. Fjelstad er død. Og for de som husker han, så var det han som lagde, altså jeg husker i hvert fall godt på 80-tallet, kanskje tidlig 90-tall, disse naturfilmer som Sverre M. Fjelstad laget som gikk på NRK. Der han liksom viste de her Sverre M. Fjelstad. Han viste liksom sånn, det var liksom sånn filmet til sånn, ørnereir og så som, han er sånn spennende, han var litt sånn, ja, jeg tror han vekket noen sånn interesse for naturvern hos veldig mange, tror jeg. Ja, det definitivt, men jeg husker jo hans, altså noen fortellerstemme hans også, altså det var helt sånn, det ble jo litt sånn bergtatt bare av den også, sånn den rolige behagelige stemme og vanvittig ikke fin, altså fin naturbild og det var en vittig god film på det. Ja, altså han har jo lugget ut i bussen der sikkert og levd på ett knekkebrød i to uker bare for å få det der ene glimtet av sånne ørn som hekker liksom. Det er jo, så det er jo vanvittig sånn yrkestolthet og så du sier en veldig sånn ydmyk og enkel måte å fortelle eller gi naturen egenverdi på da. Jeg tror egentlig det på en måte kom i grevens tid i Norge egentlig. Og han har jo egentlig mye av æren for, gjennom hans formidling, at folk er opptatt av det klassiske naturvernet igjen, og en del truede arter blir reddet, altså kongeørn for eksempel, havørn, så fiskeørn. Ja, at du har den klare bevisstgjøringen, Tore, men altså, vi er jo på langt nær god nok når det gjelder klassisk naturvern, altså, spesielt, altså, kanskje det ser han, for eksempel, nye veier, er jo et sånt eksempel, som bare durte på gjennom landskapet på Sørland og sprengte seg langt ned, i stedet for at de bygde utreda litt bedre, og så bygde skikkelige tunneller i stedet for, sant? Ja. Så det er mye sånn, altså det er mye slurvskap, og det var ikke sånn der, jeg leste for en stund siden, sånn Kristiansand kommune, der var jo altså en av de kommunene i Norge som var dårligast også på å bevare natur, altså de hadde jo ikke så mye dispensasjoner, hytt og pine på når det gjelder sånn utbyggningssaker og sånt, altså det er sånn dure på liksom politikk og noe, så egentlig kanskje en av de litt sånn bedre sånn utbyggingene som skjedde det siste, er jo kanskje den her nye veien mot Os, der nesten alt er lagt i tunnel. Det er veldig... Ja da. Sånn, så det er jo litt sånn den tankegangen vi må si, altså rett og slett gjør en prioritering, og da det er litt mindre fylkesveier, gjør det bedre, men gjør det skikkelig, liksom. Og så, om det er enten en natur eller det landbruksareal også, altså det er vanvittig mye tap der også, sant? Og så, ja. Sant? Så det, altså, det blir liksom skammelig å kjøre riksveier gjennom naturreservat, og det er mye piss enda, altså. Så definitivt må man jo bli få et strengere regelverk, og Norge er definitivt ikke det beste landet på det området. Og det er vittig dårlig på ulv og mye sånt, altså det er så mye mer andre tiltak enn kunne gjort i scenen for å bare dundre løs på seg, stakkars få ulv for dere de har også. Ja, nå er det sånn... og det er jo nedbygging av myr hele tiden, og det er hårdt fast i vårt område som er, jeg tenker det må du bare sette foten ned for det er en så vanvittig naturinngrep og feil på alle mulige måter. Det kan ikke være sånn at det er en fergetur på 40 minutter som ødelegger for at hele Vestlandsregionen er knyttet sammen, altså. Nei, fuck off. Da står det kun på vilje.
Mm. Og hvis det er så ondt med ferge i 40 minutter, liksom, det er, og jeg så en sånn tilfeldigvis en dokumentar fra 1982, tror det var, herfor, så at det er en eller annen som kjørte gjennom, sånne trailersjåfører som kjørte gjennom hele gamle Hordaland. Altså, de hadde lov til å klage på ferger den gangen. Altså, de hadde faen meg lov i 1982. Det var ferge og fuckings alt. Altså, det var jo ferge for å komme. Altså, det var jo... Ja. Mens i dag så er jo det broer og tunneller overalt, og så er det en ferge igjen på Europaveien, stort sett, og det er den der E39 over til Sundhordland. Altså, ja. Og den fergen, den går stadig fortere, stadig kjappere. Det gjørs noe ting, noe hele tiden for å få den til å gå litt fortere og litt kjappere. Mm. Så at liksom, altså, den der brogreiene, teknologien har jo reist fra det der jævla broalternativet, uansett. Fordi at du for fremtiden, det forsker så mye på det der sambandet der, at det kommer til å komme ned i en halvtime start, og effektivt og miljøvennlig og alt mulig. Det er kun et vilje til å forske på det, og skaffe teknologi, rett og slett. Det vi kaller nasjonalparker er jo i internasjonale sammenheng et jævla hykleri. Du kan kalle det i beste fall en sambrukspark. Mm. Det er jo ikke, altså det er jo sånn, vi har ikke rovdyr i såkalt nasjonalparkene våre. Og så har vi mange andre hensyn vi skal ta til næring og beitedyr og sånn. Mm. Det kan være greit. Ja, altså, det er veldig mye. Du får egentlig lov til en nasjonalpark, og det er jo ikke den. Men i Norge så er jo ikke det den strengeste vernet. Det er jo et naturreservat. Nettopp. Ja, det er jo litt stolt. Ja. Ja, men til og med her ute så har vi faktisk flere også. Et stort som ligger mellom Loddo og denne veten litt sør på øya jeg bor på. Da. Og så er det et fuglereservat også i tillegg. Så, men definitivt så kunne det ha vært bedre, men altså, det er jo bra at du i hvert fall kan ta vare på noe i furuskog og sånne ting da. Men altså, det er klart en del streifjord, ja, beitedyr og det er forskjellig sånt da, så det er jo ikke veldig veldig strengt det da, ikke? Nei, og altså til og med de såkalte blå nasjonalparkene våre, de marine nasjonalparkene. Ja, der er enkelte arter vernet, men det er også lov å bruke trål. Altså, forstår du det som vil? Det er jo bare piss. Ja. Altså, det der nasjonalparkstempelet betyr jo ingenting. Det er jo ikke natur som får lov til å være i fred. Altså, det er jo, for alle vi skal bruke ressursene både i hav og naturen, ikke det jeg sier. Men altså, denne norske, og det er at det oppblåste selvbildet vi har om at vi er så jævla store miljønasjon. Hvis vi ser på hvordan vi forvalter klassisk naturvern i Norge, som du sier, vi holder rovdyrbestanden ned på et nesten utrydningsnivå. Nei, vi er faen ikke noe jævla miljønasjon. Ja, altså, det vil alltid finnes en eller annen begrunnelse for å ikke ha en stor ulvestamme eller et eller annet. Men okay, tenk hvis land i Afrika skulle tenkt det samme, da. Da hadde vi ikke hatt tiger og løve lenger, sant? Ja, eller elefant og veldig mye. Eller elefant, da. Ja, det hadde vært veldig, ja, mye sånn store sånn beitedyr også, og sånn gnu og zebra og masse sånn forskjellig. Ja. Det er jo en balanse da, sånn. Så. Ja, og men altså, ja, hvis altså, vi vet jo at det finnes streifdyr og gaupe helt inn i Bergen, liksom, og de er veldig sky, og de er veldig vanskelig å få øye på, men altså, hvis sauehold er ikke noe stor næring i Bergen kommune. Hvis det etablerer seg gaupe i Bergen, og det er tap til beitenæringen, innenfor et greit nivå, altså, ikke sånn basakre, men OK-nivå hvert år, da tenker jeg bare, ok, hvis vi kan få ned konfliktnivået ved at gaupe etablerer seg i Bergen, kjør på. Mm. Altså, kan vi prioritere å ha gaupe her i stedet for, altså, sant? Så er jo det egentlig her vi har lavere konfliktnivå, så er jo det kjempebra. Mm. Men det er jo denne jævla apartheid-politikken, de har forpult til Senterpartiet, så de har
jävla zoner de ska ha och gaupe får ju lov att nej jär får ju lov att gå där och där och som om det verkar så de är förbannade kukarna tror att gaupe och jär på ulv och björn loggar sig in på allting och checkar hur de får lov att alltså det är ju verkar på den nivån det är jävla imbecile i Centerpartiet tror att tänker göra. Ja. Det förbannade jävla lökrullar men nu ser jag på hon där nivået på Senterpartiet på vei med hun der Dordi Lerum, som kan jo nesten ha senterungdom, men ikke noe sant, det er jo det er jo på grensen til innav, stygt sagt, men altså det er jo, faen meg, ting går i feil retning, for å si det sånn. Ja, ja. Nei, jeg beklager. Det var kanskje litt stygt. Jo, jo, men lov når du er opptatt av en sak, så lov å ta litt av, Anders. Det skal være fett. Det er nå Senterpartiet som styrer rovdyrpolitikken for tiden, og det går jo i feil retning. Så det er jo både det og mye annet, så det var lov å ta litt tid. Men, nå skal vi prøve over til noe litt gøyere her. Det var en... En dame som sleit med litt tyng, sånn psykisk, som oppsøkte psykolog. Og han, psykologen, ble veldig betatt av denne nye pasienten. Så det han utelukkende foreskrev som behandling til denne damen, det var at hun måtte bruke dildo og begynne å lese erotiske noveller. Ja, fy faen. Alltså liksom han skrev upp hjemmeleksen och det utforskar att när du är klar för att ha sex med dig själv ska du ha vibrator livet klar. Du kan antingen bruka vibrator eller fingre i anus, kanske vibrator är bäst. Du kan antingen fantasera eller se på jenter som har analsex. Du prövar och känner hur det känns. Kom du. Vad fan är det för någon jävla pitt? Jo, men är inte han vedkommande ska man köra dömt dag? Det är alltså stor i sången. Ja, men alltså det är bra att du lyckas ut en del. Alltså, ja, självklart. Basis av... alltså, ja, men alltså det är lite... är det med enkelte sådana grupper? Alltså det är så lätt att... Alltså, det verkar ju sådär bitt. Ikke får det jo også, så det sånn nærmest sånn sånn psykologen i denne pondus også, som bare sitter naken i fosterstillingen, døråpning og bare ruller seg rundt og det er jo altså det er jo nesten på den nivå altså. Altså liksom altså hun ble henvist til psykolog for etter sleit med depresjon og angst altså hun har jo ikke hun var jo ikke nymfoman. Altså, det er liksom et sidig forhandling, altså. Et dildo og sexfantasi. Nei. Altså, kom med sånne der detaljer på hvordan du skal gjøre det. Først hadde du litt glidefilt. Nei. Da bruker du fingrene. Du kan godt prøve å bruke fingrene i en periode for å lære opp nervestemmet til å respondere på mindre stil. Altså, det er sånn at alle skjønner at han har satt og runket så faen har skrevet den listen og hva han skal gjøre. Altså, det er jo faen, det er for dårlig, rett og slett. Du psykologer får en ny pasient, så skriver du faen med liksom, manus eller anus til en pornofilm i stedet for å skrive behandling. Det er så jævla dårlig. Nei, da får vi håpe at vedkommende mister bevilgningen sin. Ja. Som en del av behandlingen barnen er skriven erotisk novelle. Nei, fy faen. Det er så jævla dårlig. Å, fy faen. Og så, nei. Nei. Så har han, nei, dette er, ja. Og så har han tydeligvis suttet i fyll og skrevet noen greier, for han har mye av de der mailene om hva han skal, om at han skal
føre glidemiddel på dildo og runke og få fingre opp i annen og skrive Rosenfeldt. Mange av de er sendt etter midnatt da. Da har jeg jo sikkert suttet og drukket for at nei. Fy faen. Oi. Ja, sånn. Jeg var bare litt full etter å ha jobbet maks. Ja, right. Mulig, altså. Men, nei, men det er godt de får tatt sånne folk i hvert fall. Altså, dette her, altså hun har kunnet jo like godt vært foreskrevet behandling hos Bjørn Thor Olsen. Det hadde sikkert vært bedre, faktisk. Mm. Altså, han hadde i hvert fall vært åpen om hva han kunne tilby han til på sin. Ja. Kanskje hun kunne blitt kurert også. Ja. Nei, fy faen. Nei, altså det er altså dessverre så er det jo i alle yrkesgrupper så er det nok mennesker som definitivt ikke burde vært der. Så nei. Altså sitte hjemme, altså du sender ikke mail til pasienter etter midnatt. Nei. Hadde det for dårlig, rett og slett. Oi. Men jeg synes det er fint at det viser at folk i alle sjangre og nivå i samfunnet ja, er menneskelige. At, ja. Ja. Han kjente ikke straffeskyld. Psykologen mente at de seksuelle handlingene kvinnen ble oppfordret til og en del av terapien skulle bli tryggere på seg selv i forhold til menn. Ok, så vi trygger for deg selv i forhold til menn hvis du bruker dildo og fingrer deg selv i anus. Ok. Jeg tror til og med jeg som har null vektal i psykologi kan si at det er bullshit. Nei. Er det mye? Nei. Og i fengsel, ja. Nei, jeg tror du mister skal kanskje bare skal få deg en jobb hos på Svingersklubben til Bjørn Thor Olsen og få ut. Ja, tror du heller bør skifte beite og bli markedssjef hos Bjørn Thor Olsen på Døgnet? kanskje du kan få sånn praksisplass hos han mens du er i fengsel eller? Ja, det er mye rart da firma der kan tilby altså, til og med sånn opplæring av sex ja, altså grisen sexveileder hos såkalt kognitive sexterapeut hos Bjørn Thor Olsen. Det er jo egentlig det samme som å være sexpsykolog, så han har prøvd på det. Ja. Hadde du tysk på skolen, Bjørn Magne? Ja. Men en litt, man hadde vel en litt for snill tysklærer, spesielt på videregående, så da ble vel, ja, læringsnivået veldig dertil lavt, kanskje. Så jeg kan vel ikke si at det kan så veldig mye tysk. Tysk i hvert fall. Men... Nei, jeg har så godt sett tysk fra gymnasiet, og det var jo bare grammatikk, så jeg lærte jo faen ingenting, og lærte jo ikke tysk. Men uansett, så var jo Guds lykke, holdt på å si, at det stygt ut. Men han er en veldig streng tysklærer, som heter fru Endresen, og hun, rett før vi skulle sette standpunktkarakter i tysk, så ble hun dessverre på å si påkjørt av en bil og ble sykemeldt. Det gikk bra, altså. Hun fikk en kraftig spill i en fot, men det gikk bra. Men hun ble sykemeldt da. Og da gikk meg og Tim Henrik Sperrevik, som faktisk har spilt på Hartlepool i England, i fotball, altså. Ja. Vi hadde tysk sammen, og vi spleiset på en blomsterbukett til hun der, fordi at vi lå ganske dårlig an, begge to. Og vi reddet inn en fire av begge to da i tysk, så det var jo guds lykke å si at det der
jeg vet ikke om fru Andersen finnes lenger. Dette er jo over 30 år siden. Men ja, uansett, Dag Henrik lærte seg tysk ved å se Derek. Ja. Det er vel mange, altså jeg må jo si, Bjørn Magne, at jeg har jo lærte jo mer tysk av Derek enn av fru Andersen, jeg også. Ja. Og der snakket jo, altså, det er jo, ja, altså, det, jeg kan jo ikke tysk, men hvis jeg må stå til frem et land, så er jo det fra Derek tysk. Mm. Jeg har lært det, liksom. Det, ja. Ja. Ja, du har vel en, ja, du har vel en historie også, da du prøvde å sjekke opp damer kun med å bruke grammatikk fra tyske film også. Tysk porno, ja. Ja. Nei, det funket nesten. Det, ja, det stemmer det. Det var fra tysk porno. Det var sånn, gikk bort noen damer på Newcastle-båten og alle steder som var tyske. Dette er jo 25 år siden, for all del. Ja. Og bare sånn, ah ja, omstrutsmann, det går så stakk. Ja, ja, vi synes de mener svans. Snell, snell, ikke spritsen av denne tidsen. Ja, ja. De ble jo litt oppgitt og bare gikk til slutt, merkelig nok. Merkelig. Ja, veldig rart. Det var, ja. Men, men ja, nei, jeg synes det er nesten rart selv om jeg tekstet og ikke plukket opp noe tysk når Derek sikkert gikk på norsk TV i 25 år, tror jeg, og ble sendt en reprise på NRK 2 i sikkert 15 år etter det igjen. Ja. Røy, røy. En av min gamle morfar skrøt jo veldig av det at en av de fineste tingene når jeg ble pensjonist var at han oppdaget da at NRK 2 sendte Derek hver dag. Han var vant til å kun se Derek på fredagskveldet, men var det Derek hver dag klokken 2, eller hva det var. Ja. Så han synes jo det var helt fantastisk. Det var jo så mange Derek-episoder at de gjorde på sånn i mange år, fordi de hadde kommet igjennom alle Derek-episodene. Ja, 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 det var en serie som holdt på. Men nå er det noen år yngre enn deg, så jeg vet ikke, altså, men jeg tror jeg, altså, at jeg kanskje så de siste sesongene av Derek liksom på når jeg gikk på den fredagskrimen på NRK. Ja. Ja, for jeg husker jeg var litt oppslukt i den en stund da, men altså jeg klarte faktisk ikke så pittle opp så mye faktisk av den tyske nå, av en eller annen grunn. Men. Nei, men det er jo sant, i dag når folk er forsvunnet inn i digitale ting og mobilt, før så var det jo på fredagskveld, så var det jo Norge Rundt og Derek og sånne her bokprogram. Det var jo en kanal, liksom. Det var jo det så. Nei, du hadde jo ikke da mangfold, liksom. Så du måtte jo nøye da du fikk. Og så, og så. Ja. Så, men, nei, men altså, det var jo noen sånne episoder du, eller serien kunne følge med på den tiden da, altså. Men der må jeg jo si at det er jo litt kjekt at du har fått et sånt, litt mer sånn digitalisering, og det er artig å kunne gå tilbake liksom i sånn NRK-arkiv og se mye rart gammelt som NRK har lagt også, liksom. Så jeg har jo fått min samboer til å se veldig mye av Bård og Harald også, liksom, alle disse her, ute i barbarn, og det er jo så mye. Ja. Så. Jo, legendarisk, ja. Jeg må jo bare si, folkens, Gaute-show på NRK Nett er jo litt det samme. Altså, litt det samme måten å på en måte være ironi, da. Mm. Provosere og sånne ting. Men, altså, ok, jeg skjønner det med å lære tysk gjennom Derek, men tenk hvis Bjørn Tore Olsen kunne lært folk tysk gjennom porno. Ja. Altså, tenk om vi kan få inn i en sånn der tysk, altså, ja, nummer 2, ja, ikke München, nein, ich tagen i tre, da, München. Hadde ordforrådet blitt brett nok, liksom? Jeg vet jo at han jobber jo veldig mye med manus og sånne ting, da, men, altså, så kunne jeg, altså, selvfølgelig, du kan jo, ja, at du har liksom sånn kombinert voksenfilm og
og hvordan du vil likeholde bonemaskin, for eksempel. Selvfølgelig, men altså, det blir jo, allikevel så kan det jo bli litt snevert, kanskje, men... Ja, men altså, tenk, ja, men tenk da, hvis du... Altså, nå har det vært mye sånn pornogreier om rørleggerne. Mm. Men tenk, tysk pornofilm, der linoleumterapeuten kommer på, på besøk. Hvis den der inne... Linoleum boneren bitte. Ja. Ja, ja. Ikke arbeid en bonemaskin, ja. Altså, altså, da snakker vi nytt. Jeg synes du snakket at rørleggeren begynner å bli litt oppbrukt, men... Ja. Altså, men linoleumsterapeuten, det er jo fantastisk. Ja, den linoleumsterapeuten... Der, ja, linoleums und milfterapaut. Ja, det, eller når du skal spille en pornofilm på Østvold, så er det jo mattilsynisk om inspeksjon, såkalt inspeksjon. Eller så er det sånn en dame med meren sin og passer på, og så ja, jeg må sjekke meren din, jeg må finne frem. Ja, det kunne ja, blitt det stort. Ja, ja, finne frem laksen også. Jeg prøver å se den litt. Kunne, også. Med litt egnomskatt, så kunne pornoindustrien på Øster blitt så stor at alle kunne, ja, bokstavlig talt stor, at alle kunne fått gratis internett og strøm og alt mulig. Mm. Ja, det har vært fantastisk. Ja, det er så, så stort at du må ha sånn egen, egen sånn grunnrenteskatt på voksenfilmindustrien også. Ja, så kan du få sånn nytt kommunevåpen, sånn vanvittig svær laks med sånn Q-kode. Nei, nei, nei. Da har du solgt deg selv til Gjevel, eller eventuelt til Bjørn Troelsen, for å si det sånn. Men, nei, kan det gå det med nettet på Øst? Jeg synes det har blitt bedre det siste, jeg. Ja, ja. Men, ja. Ja, men klart, nå måtte jeg ha noe. Det var jo ikke bare opppussing det har gått inn. Nå må bare ha det, liksom. Helder seg litt vekk at... Værste befolkningen her liksom, er gått litt lei liksom, å strømme Bjørn Tore Olsen-filmer, så har det jo kommet seg litt. Ja. Sånt, så. Jeg synes det etter at dere fikk ny ordfører, så har nettet blitt bedre. Altså, den her... Hvis du har lært det i kommunistisk stat, får kjørt seg like mye som du gjorde før, for å si det sånn. Nei. Neida. Neida, det er kanskje... Kanskje hun så sender noe ut i... Nei, nei, skal jeg ikke spekulere med. Sorry. Men, uansett, av all sånn der kommersielt TV-piss på TV2, Farmen, ja. Har selvfølgelig fått kjendisfarmen. Jeg ser ikke lenger forskjell på kjendisfarmen og vanlig farmen, fordi at vanlig farmen er... At farmen kjendis er med såkalte kjendiser, men det er jo det er jo blitt mye influenser og sånt. Jeg så jeg litt på noen han her Cato Salt Pedersen var med da. Og så han her Sondre, han mørke artisten ifra langt inn i langt opp i Gudbrandsdal han er fra da. Men de var jo litt sånn buddy og kunne gjøre litt noe sånn, og hadde en vanvittig innsats. Men det er mye rart, altså det er mye rare influenser og sånt som er, og ja, mye, ja. Ja, så det er da. Deltager også, men det sier jo seg selv da, så jeg har jo sett litt på ulike program på TV 2 også. Altså de gir seg, altså de kan jo ingenting, og altså, suttret og klaget og rett og slett veldig mange sånne ufyselige mennesker der, altså, altså det er jo null innsats. Ja, og altså, men sånn vanlige farmen også, det er jo bare sånne der influenser, sånne der D-kjendiser. Mm. Jeg vet ikke hvem de er, men så kommer det frem etter hvert at jo, mange vet hvem de er, fordi de er... Altså, det er sånne der, så er de bare sånne idioter, de også, bare sånn, nei, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, er dette en ku, eller er det en sau? Mm. Altså, det er bare,
Altså, før var jo farmen litt sånn der, ja, kanskje litt mer traust, men det var noe sånn her folk som hadde litt peiling da. Ja. Samme med 71 grader nord var jo en gang i tiden sånn skikkelig friluftsfolk som var med og sånn, men nå er det jo bare sånn her løkruller og så bare helt idiot, bare for at det skal lages drama ut av det liksom. Jeg synes det er litt interessant. Ja, han blir litt mye liksom på hele området da. Ja, men før, altså nå har jo blitt det å være influencer, er jo, altså alle store sivilisasjoner har jo sin reisning og sitt fall, så det heter. Mm. Og jeg synes jo at det begynner å gå nedover, for det er sånn. Nå er liksom, det er blitt helt, det folk, barn i ungdomsskolen sier at de har lyst til å bli med stor, bli når de blir stor, det er influencer liksom, og ligner på en av de her løkrullene. Ja. Så forbildene er idioter liksom. Før var jo forbildene til barn og unge idrettsfolk og liksom, men nå er det idioten som har blitt forbildet. Ja, men det er liksom sånn at kjendisbegrepet er jo litt sånn utvannet også liksom. Du er jo ikke, det er liksom, du er ikke alltid like relevant eller gjort noe liksom på noe, så er det, ja, du er med fordi du har knullet på et eller annet hotell i Mexico. Ja, på TV. Altså, ja. Du kan jo like at du blir med i en annen Bjørn Thor Olsen-film, liksom. Det har vært mye bedre. Mm. Men i hvert fall, fordi at i årets kjendisfarmen, så er det en av disse her damene som er med, Ketron og Karoline Nitter. Ja. Spørsmålet, ja, blir det noe farmen-romans? Så har hun bare ja, jeg liker pikk. Det var sånn. Fantastisk. Men hva er det skjedd liksom med folk? Altså. Ja, det er bare sånn, altså, jeg mener, hva er det liksom? Det er jo så, altså, hadde det vært skikkelig porno på farmen, og vi hadde fått sett skikkelig action, ja, en ting. Jeg husker når Big Brother gikk første sesongen, så betalte jo folk sånn ekstra abonnement for å se dem, for å få lov til å se dem dusje. Altså i kamera i dusjen og sånne ting. Men ok, hadde de hatt seg på farmen liksom, så hadde det vært en ting. Men altså, det er bare sånn... hjelpe meg. Mm. Ja. Nei, som sagt, det var jo en tid av farmen liksom, faktisk gikk ut på å vise frem gamle jordbrukssamfunn og hvordan ting fungerte før uten strøm og vann og sånne ting. Men i dag er det bare sånn her show-off drit uten like det, og det er jo alltid bare sånn her Men det blir jo masse sånn, spesielt men igjen, altså, veldig mye altså, influenserne og sånn, det er jo så mye suttring, og uansett liksom, sånn, litt sånn realitet så er det liksom de som er kjent for å være influenser eller et eller annet sånt eller vært med i noe sånt reality-greie, er jo helt altså, er jo helt vekk og hjelpesløs og og suttret og altså, trekker seg og det er jo, ja ikke sånn. Så det er bare sånne der følelser hele tiden, og grining og, og intriger og sånn piss så det er jo så ja, nei lykke til, håper du får deg skikkelig pikk, du. Men du kan jo heller melde på Bjørn Thor Olsen reality da. Da får du garantert pikk, for å si det sånn. Det kalles Svingersfarmen. Der kan du... Der er det sånn tvekamp der du må liksom da, vinne i ringspill for å komme videre, for å si det sånn. Og, da kan vise at du virkelig kan melke, for å si det sånn. Ikke minst den klassikeren 10 meter sprut. 10 meter sprut, og men over til den gode gamle konflikten. Nordkorea, Sør-Korea. Sør-Korea, nei, Nordkorea har jo vist en ganske sånn syk mange måter å vise at de ikke liker Sør-Korea på da. Siste greien er at de sender Nord-Korea altså, sender værballonger inn hos Sør-Korea. Så kun
inneholder avføring. Det er litt sprekker over. Hva er det for sprekker over? Det er så jævla sykt. Ja. Ja, men altså når du er et fattig kommunistisk land, så har det blitt så mye annet å bidra med, liksom, skal alle andre dekadente jævla, så er det vel eneste måten du kan gjøre noe sånn. Men jeg skjer liksom det der fenomenet med sånn ballonger og sånt, så skulle jeg tro liksom at det er mulig å skyte det ned, liksom, det er jo ikke... Det går jo ikke akkurat fort. Så du skulle tro det er ganske enkelt å ta ut. Det samme var vel en sånn kinesisk ballong som hang over USA ganske lenge også. Jo, det stemmer. Det blir kjøtt ned her og styr. Ja. Jo, men altså, du ikke oppdager sånne ting. Det er jo ikke akkurat... Nei, det driver jo med vind også. Ja, ja. Nei, men altså, i sånne kommunistisk land, hva gjør? Skal driver de og plukker ut 500 stykker, så kun får ertesuppe og avføringsmidler i en uke, liksom? Så må de samle de opp. Og, så var det liksom. Ja, jeg skulle ikke... Ja, jeg skal bare passe det. Ser noen som ser litt nordkoreansk ut, så kanskje du er litt uggen i magen. Bare kjenner deg inn baderomsvidd og syker ut, liksom. Eller er nede i septestanken inn og henter det aller verste, liksom, derifra. Det var jo når Nils Arne Eggen var trener i Rosenborg, så var det jo en sånn der Molde-support, altså. Over lengre tid, og snakker vi over et par år, ikke en gang i effekt, men over et par år når han så Molde Rosenborg-kapper og Molde tappte, så gikk han rett og slett og dreit i en konvolutt litt igjen, så sendte de på til Stadegg. Nei, altså, ja. Altså, en gang så sendte han og rekommendert, for han fyren hadde diaré, så fikk han spann med dritt. En isboks med drit. Helt det på posten. Altså, du kan si mye om de sånne eggene, men akkurat det har ikke han fortjent, altså. Altså, seriøst. Men altså, liksom, når du, liksom, du holder, altså, en ting å se en lang kamp med litt promille, der det, liksom, det klikker for deg, og du får forst for deg at nei, jeg skal faen meg like godt bare ta og sende en kabel i posten til Nils Arne Eggen. Men så kommer du kanskje på dagen etter at, nei, ok, det var litt sånn korttenkt, for å si det sånn. Men nei da, i to år så systematisk hver kamp Rosenborg tapper mot Molde, så driter du konvolutt og sender det. Det er sånn, nei. Det er sånn. Ja. Men altså, da har jo kanskje fotball blitt litt flinkere til å lykke ut en del sånne ting, i hvert fall sånn på tribun, altså det er verste sånn hetsen. Jeg husker Janne Berg på Bodø glemte også. Han kom fra en eller annen, var en Kristiansund-supporter, ja. Ja, stemmer. Med det, sånn, så det er jo, men jeg tror det er blitt litt bedre, har du ikke hørt noe sånt på? Ja da, det har nok det, men sånn, det blir akkurat så dick pics før internett, sant? Ja, ja. Altså sånn, du tar bilder av kuken din og sender det frem, kan du ikke hente bildene og sender det i posten. Og ikke en gang i denne prosessen tenker du at, nei, dette er kanskje ikke så lurt likevel. Det er sånn. Ja, altså når du sender avføring per post, altså da skal jo en viss innsats til da. Ja, så en gang har jeg altså haft en diaré da, sendt det for rekommendert av at du kan hente med posten. Nei. Isboks, nei, fy faen, så jævlig enkelt. Ja, nei, folkens, vi gir oss på topp. Dette har vært en jævlig god sending. Med meg og gode gamle Bjørn Magne Uftamar, som er tilbake denne gangen. Jeg håper du har kost deg sammen med oss, kjære lytter. Vi har i hvert fall kost oss veldig mye, og vi er tilbake neste uke. Og nå er det snart kun 2 uker til fotball-EM, faktisk.
alltid noe å se frem til, så det blir jævlig bra. Men, takk for denne gang, folkens, og ha det bra! Ha det! Du har lyttet til Gutta på Golvet.